Stein. Nei, nå. Takk for at du sier det, en tom. 5, 4, 3, 2, 1. It is amusing how you stumble through space and time. Spread. Head on close, so you can die. Just one. 5, 4, 3, 2, 1. High energy. 1. Hva står du, Bisha Jones? Nei, det var ikke min. Hva er det da, må de? Kan vi ikke hjelpe? Det var ikke min mikrofon. Spread. Det trenger å være en del mikrofon, du. Nei, det er sant. Hold kjøpt. Guffo! High energy. Port. Tenker på damage. Stopp helt. Enten så må vi slå med det, så går det til oss. 5, 4, 3. Nei, det er så klart. Skal fortsatt ha den her, da? Ja, det er der. Jeg må... Ja, der. Det er derfor det er litt sånn awkward, avhengig av hvordan liten face. Hallo? Halla. Hva er det da? Men vil ikke bruke hus? Da får vi bort på den her. 5, 4, 3, 2, 1. High energy. Jeg må ha meg, Jonas, på neste, på tredje plattform. Ok. Vi kan få Bærstad og Kriske nå, bare for å gjøre det. Spread. Wait, reps. Så hvis du mangler en ned dame, så hadde du ikke noen DPS som kan gå over. Noen range, sånn og sånn. Kriske nå. Han har noe som er. Ja, men han har 6 av dem. Det går bra. Vi har 2 healers der. Ok. Skal jeg holde intermission da, eller? Ja. Skal la oss over. Da trenger ikke du port. A-traps. Skal vi grippe over og tenke, så bare gå innover. Skal vi holde her, eller gå pumpa? Pump. 5, 4, 3, 2, 1. Spread. High energy. Trap. Transition. Good personal på starten. Fisken er død, skal vi få med Nostro i stedet? Nei, nå må vi ikke svarte over. Skulle trenge mer damage. Hvor resten er damage? Hvor nå, Jonas? Five, four, three, two,
One. High energy. You can't even control where you stand. Brute offensive space. Spread. Spre opp, og så være i nærheten av lilla. Port. Resort burst timers og sånne da. Skulle til å wipe til det grønne der nå. Dra bossen litt mot grønn, kanskje? Han ser ikke ned på 25 i løpet av ringene bare. High energy. Altså, hvis du, så drar du oss til lilla. Spre bait vekk fra lilla og sånt. Ser vi 28 mens vi holder på med ringene her nå, så er det bare å stoppe helt. Pass på trap, pass. Nei! Stå i nærheten. Vent. Fort. Bli stående her. Fort. Bli stående her. Så trappen her på... Og port. Sånn, og så pusher vi til 25. Det er bjellene våre. Ring om bjellene. Nå må vi bare komme hit til den, så det... Nå skal neste worm på X. Altså neste port. Jeg er helt på kanten. Snow. Sånn, nå skal vi løpe til cross. Skal vi stå der og vente. Da kommer to ringer. Stå helt klar bare. Vent, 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 nå. Skal vi følge den litt grann ut? Bare vekk fra tanken. Skal vi beite og bli her inne. Bli her inne. Vent, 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 port. Sånn, og så er det dunk. Nei! Hvor fuck er du da? Nei, det burde jeg ha. Det er ikke bombe en 50 sekunder. High energy. Han lever med bomba også, forstå ut. Ja. Vi klarer det. Call sack, om du trenger. Ja, pay. Alright. I meg, i meg. I meg, jeg har det stedet. Spread traps, vekk fra crossbare. Sånn. Vel, jeg har slått på det her, hvis du har. Defensives. Begynner ringer igjen. Bare fokusere på å gjøre ringene ordentlig, så er vi good. Hvis jeg går ut igjen til cross, og stå og vente på cross. Stå og vent. Vent, vent, vent. Port nå. Spre. Alle personals igjen hvis du har noe. Stå på potten. Sånn, så vi bare bli stående her inne. Vent, vent, vent. Port. Sånn, nå er det free time. Skal vi overleve en pull bare fra tanken her? Ikke dra oss Mungo nok land. Stå i en sett. Ta bossen særlig. Nei, jeg selv. Sånn. Nei, jeg. Hvis ikke du har potterne sånn, så gjør du det nå. Så drepe bossen. Bare drepe oss. Bare stå på Novan, ikke stå på hverandre. 8.40, 8.40. Backtouchen her, ingen problem. Det blir litt dritringen. Dritringen, vi har tid til å drepe boss. Det er bra. Bra. Clean. Altså, det er jo fraglende special her. Det er til voldtok meg, altså. Sally, do you need? Hva faen vi need? Er det så glipp av å være rett med det trappet her, da? Nei, det var du som la trappet, eller? Nei, nei, nei. Vi baitet det her.